Beyond the Mat. Det en dokumentar som alle burde se en gang I livet. Inspirasjonen, tror jeg, til filmen The Wrestler, bortsett fra dette da en dokumentar. Hvis vi ikke liker dokumentarer, så anbefaler jeg The Lobster. The Lobster jo en raritet av en film som noen liker, noe som litt pussy. Men jeg storkosa meg en gang, altså. Jeg skal ikke røpe noe mer, jeg. Bare se den. Faen I helvete. Nytt bekjennskap for meg. Fikk tips om det da, på radioprogrammet mitt Perpels. Det en låt som heter Du blir ikke feminist av en rød leppestift. Som bare blåst av på ham, ass. Det gode tider for Black Rock I Norge. Kanskje den som har gjort mest inntrykk på meg siste året The Sarah Book. Av en fyr som heter Scott McLennan. Det helt åndsvagt hardt. Skrevet jeg skjønner at han har trøtt å gi ut den boka som basert på hans eget liv. Og Sarah, det da jeg og ekskona. Og hva hun måtte tenke om dette her, det kastet jeg opp av det. Antiques Roadshow. Mitt utdrikkingslag I forbindelse med bryllupet var meg og Frode, to stykker marsipankake, fire Pepsi Max og Antiques Roadshow. Det var det eneste vi gjorde. Fire strake ting, det sier han. Det det samme med podcast som det med TV-serier for meg. Det en som slår alt, og det S-Town. Det det beste, synes jeg, som har blitt gitt ut noensinne. Uansett om sjangen. Da mener jeg både bok, musikk, alt jeg synes det beste som laget. Av noen gang. Innenfor noen slags. S-Town.